overfall om natta er blitt reine landeplagen. Jeg gikk opp til justisministeren vår og spurte han om ikke fire nattkonstabler var for høyt minstelager i en storby uten hus og lys og vann. Det holder det seg, Gunnarsen, det klarer seg med det. Noen overfall om natta må jo alltid regne med. Vi peller opp en to-tre lik hver morgen, det er alt. Det pleier vi å kalle som normalt. Ja, da var svogeren min på Grønlands lere helt i de. Han slapp da med en knust og knekka knebein. Da han vakna var han lagt inn på Mandalsgatas høvleri. Og resultatet er at nå har han tre bein. Det holder det seg, Gunnarsen, han klarer seg med det. Hvis beina hans er gjort av bjerkeved.